Leksjon 1. Hold deg informert. Med alt som har endret seg, hvordan sørger du for at du ikke går glipp av noen kunngjøringer? Jeg stoler sterkt på varsler fra appene mine og sosiale medier. Det er smart. Hvilke andre metoder synes du er effektive? Jeg setter også påminnelser for viktige hendelser i kalenderen min. Nå høres det praktisk ut. Jeg må adoptere den vanen. Det holder meg organisert og forhindrer overraskelser i siste øyeblikk. Jeg kan sette pris på det. Kanskje jeg burde effektivisere tilnærmingen min også? Absolutt. Å holde seg informert kan lette din daglige rutine betydelig. Jeg vil ta rådene dine og begynne å implementere noen få påminnelser. Leksjon 2. Tips om budsjettshopping. Hvis du kjøper ferske råvarer i sesongen, er det billigere. Det er et så effektivt tips. Hva annet kan jeg gjøre for å spare penger? Jeg synes shopping på lokale bondemarkeder ofte gir gode tilbud og kvalitet. Utmerket forslag. Jeg liker atmosfæren på bondemarkeder også. Også matlaging i bulk og frysing av måltider kan bidra til å redusere kostnadene betydelig. Jeg er helt enig. Det sparer tid og penger på en gang. I tillegg kan det å lage en handleliste holde impulsive kjøp i sjakk. For en utmerket idé. Lister kan bidra til å effektivisere shoppingprosessen. Sammen kan vi bli budsjettkunnskapsrike kunder. Leksjon 3. Kreative prosjekter. Jeg tror vi bør hule noen gjenstander og deretter male dem med vakre farger. Høres ut som et fantastisk prosjekt. Hvilke elementer har du i tankene? Kanskje vi kan bruke gamle eggekartonger eller til og med noen steiner. Kreative valg. Noen mennesker maler veldig vakre design. Nøyaktig. Det er forbløffende hvordan kunstneriske uttrykk kan forvandle vanlige gjenstander. Jeg kan allerede visualisere en fargerik skjerm. Vil du organisere en liten malerfest? Jeg ville elske det. For en morsom måte å tilbringe en ettermiddag på. La oss samle noen forsyninger og slippe løs kreativiteten vår. Leksjon 4. Hold deg motivert. Har du noen tips til hvordan du kan holde deg motivert? Absolutt. Å sette klare mål er viktig. Det gir mening. Jeg burde være mer bevisst med målene mine. I tillegg kan det å finne en treningskompis holde deg ansvarlig. En partner vil absolutt legge til et element av moro. Å belønne deg selv for å oppnå minimål kan også være veldig motiverende. Jeg er enig. Å behandle meg selv etter å ha nådd en milepæl høres strålende ut. Enten det er en favorittbit eller litt velvære, kan belønninger øke moralen. Jeg vil huske rådene dine når jeg legger ut på treningsreisen min. Leksjon 5. Ideer for helgeturer. Jeg har ikke planlagt noe ennå, men jeg vurderer en helgetur. Samme her. Men jeg planlegger en helgetur. Noen forslag? Hva med en tur til fjellet? Det er vakkert denne tiden av året. Det høres nydelig ut. Jeg nyter den friske luften og naturen så mye. Det er ofte fantastiske turstier og naturskjønn utsikt å utforske. En helg i naturen kan forringe ånden. Nettopp! Vi kan til og med pakke en piknik for å nyte utendørs. Nå snakker du språket mitt. Mat gjør alltid eventyr bedre. La oss fullføre planene våre snart og få det til å skje.
Leksjon 6. Treningstips. Det er viktig å sørge for å varme opp før du trener, og kjøle deg ned etterpå. Absolutt. Disse trinnene er avgjørende for å forhindre skader. Har du noen spesielle oppvarmingsrutiner du anbefaler? Jeg starter ofte med lett strekk og noen dynamiske bevegelser. Det høres effektivt ut. Jeg kunne trenge en solid rutine selv. Det er også viktig å lytte til kroppen din under treningsøkter. Avtalt. Å forstå grensene dine hjelper i det lange løp. Nøyaktig. Jeg må innrømme at jeg liker å variere rutinene mine for å holde ting interessant. Litt variasjon kan absolutt krydre ting. Leksjon 7. Komfort i medisinsk behandling. Det kan være litt skremmende, men legene og sykepleierne er veldig hyggelige. Det er betryggende å høre. Deres medfølelse kan lette så mye angst. De er ganske dyktige til å trøste pasienter, må jeg innrømme. Deres jobb er å gjøre deg bedre, tross alt. Den dedikasjonen er trøstende. Nøyaktig. Å vite at du er i gode hender gjør en betydelig forskjell. Jeg er helt enig. Har du hatt en nylig opplevelse som skilte seg ut for deg? Ja, mitt siste besøk på klinikken var veldig positivt. Jeg er glad for å høre det. Positive erfaringer i helsevesenet er så viktig. Absolutt. De kan endre hele vårt perspektiv på medisinske besøk. Leksjon 8. Betalingsplaner. Det høres rettferdig ut. Jeg foreslår å spre utbetalingene over 6 måneder. Det virker ganske rimelig. Det vil gjøre det mye lettere å styre økonomisk. Nøyaktig. Store summer kan være skremmende å håndtere på en gang. Hvordan kom du på det forslaget? Jeg tenkte på hvordan jeg håndterer mine egne utgifter, og det klikket bare. En klok strategi, faktisk. Har du gjort noe lignende tidligere? Ja, da jeg kjøpte den bærbare datamaskinen min, valgte jeg en betalingsplan. Det tillot deg å glede deg over den nye enheten uten å bryte banken. Nettopp. Det bidrar til å opprettholde et budsjett, mens du fremdeles får det du trenger. Leksjon 9. Kulturelle forbindelser. Det er fascinerende hvordan noen samfunn streber etter å opprettholde sin franske kultur. Faktisk. I mellomtiden flyttet mange flere mennesker til de engelsktalende områdene i Canada. Det må være en utfordring for dem å bevare sine tradisjoner midt i slike endringer. Absolutt. Kulturell integrasjon kan skape både muligheter og utfordringer. Har du undersøkt hvordan disse samfunnene holder arven i live? Jeg har lest om forskjellige festivaler og arrangementer som feirer franske tradisjoner. Det må være en ganske festlig atmosfære. Ja, og språk spiller også en avgjørende rolle, naturlig nok. Tror du det er en måte for disse kulturene å sameksistere harmonisk? Leksjon 10. Beslutninger om fotturer. Ok, jeg vil vurdere det. Skal jeg vandre alene eller finne en turkamerat? Men soloturer kan være frigjørende. Kan det å ha en partner øke sikkerheten og gleden? Det er et utmerket poeng. Jeg liker mitt eget selskap, men den delte opplevelsen kan være spesiell. Nøyaktig. I tillegg kan du motivere hverandre til å fortsette på utfordrende stier. Hvilke egenskaper skal jeg se etter i en turkamerat? Noen som deler din entusiasme for naturen og er kjent med fotturer. Det er viktige trekk.
Jeg kan til og med spørre en venn som elsker friluftsliv. Det høres lovende ut. Turen din vil sikkert bli morsommere med riktig selskap. Jeg er allerede spent. La oss planlegge et tureventyr sammen snart. Leksjon 11. Eventyrlig reise. Jeg må si, det høres ut som om du hadde en utrolig reise, full av eventyr. Takk skal du ha. Jeg var heldig å se noen fantastiske historiske gjenstander. Hvor fascinerende. Hvilken gjenstand fanget oppmerksomheten din mest? Jeg ble spesielt opptatt av et gammelt keramikkstykke. Det hadde intrikate design. Det høres vakkert ut. Artefakter forteller så mye om kulturene de representerer. Faktisk, hvert stykke har sin egen historie, som forbinder oss med fortiden. Lærte du noe uventet på reisen din? Absolutt. Historien bak et enkelt objekt kan være både opplysende og ydmykende. Det gjør at man setter pris på historien enda mer. Planlegger du å se flere gjenstander i fremtiden? Leksjon 12. Mindful walking. Ja, jeg har begynt å gå regelmessige kveldsturer og øve på mindfulness. Det er fantastisk. Å kombinere bevegelse med mindfulness kan være ganske forfriskende. Jeg synes det hjelper å rense tankene mine og redusere stress. Å gå utendørs kan skape en følelse av forbindelse med naturen også. Absolutt. Hvilke aktiviteter anbefaler du for å praktisere mindfulness? Jeg fokuserer ofte på pusten min eller tar hensyn til lydene rundt meg. De høres effektive ut. Jeg vil absolutt prøve dem under turene mine. Husk at det handler om å nyte øyeblikket og være til stede. Takk for tipsene. Jeg gleder meg til å innlemme dem i rutinen min. Leksjon 13. Virtuell kondisjon. For å holde deg i form, har du prøvd noen online-klasser? Ja. Jeg meldte meg faktisk på virtuelle yogaøkter. Det høres hyggelig ut. Hvordan finner du opplevelsen? Jeg elsker det. Instruktøren er ganske engasjerende, og jeg føler meg avslappet etterpå. Yoga er en fantastisk måte å holde seg fleksibel og sentrert på. Faktisk. I tillegg kan jeg øve fra komforten av stuen min. Det er sant. Du trenger ikke å pendle til et treningsstudio. Nøyaktig. Har du tenkt å bli med meg på en klasse en gang? Jeg vil gjerne. Yoga høres ut som en forfriskende opplevelse. Leksjon 14. En fascinerende hobby. Historien i hånden din akkurat. Det er en fascinerende hobby å utforske. Absolutt. Å samle historiske gjenstander kan koble oss til fortiden. Hva vekket interessen din for dette emnet? Jeg har alltid vært fascinert av hvordan historier bevares gjennom gjenstander. Det gir perfekt mening. Hver gjenstand er som en tidskapsel. Ja! I tillegg til, de kan utløse samtaler om deres kulturelle betydning. Jeg kan se hvordan folk vil sette pris på historien bak samlingene sine. Det bringer historien levende på en håndgripelig måte. Vil du vurdere å starte en samling? Jeg tror jeg kanskje. Det høres ut som en givende innsats. Leksjon 15. Stanley Cup. Lag over hele Canada og USA konkurrerer om den verdsatte Stanley Cup. Det er virkelig det mest ettertraktede trofé i hockey. Spenningen rundt sluttspillet er rett og slett spennende.
Faktisk, fans samler seg bak lagene sine på så livlige måter. Hva er det som gjør Stanley Cup så spesiell for deg? For meg representerer det hardt arbeid og engasjement fra spillerne. Jeg er helt enig. Reisen til finalen er et bevis på utholdenhet. Absolutt. Har du noen gang deltatt på et livespill? Det har jeg ikke, men det er definitivt på bucketlisten min. Leksjon 16. Togkompensasjon. Ja, togselskapet ga kompensasjon for ulempen forårsaket av forsinket avgang. Det virker rettferdig. Forsinkelser kan være ganske frustrerende for reisende. Faktisk, kompensasjon bidrar til å lette skuffelsen noe. Hva slags kompensasjon tilbød de? De ga reisekuponger og rabatter for fremtidige turer. Det er gjennomtenkt. Det oppfordrer kundene til å komme tilbake, til tross for tilbakeslaget. Nøyaktig. Det viser at de verdsetter kundetilfredshet. Har du lagt noen planer for din neste tur ennå? Jeg tenker på en reise til fjellet for en helgetur. Leksjon 17. Koselige rom. Alle har senger i seg, og vi har også kommoder på rommene våre. Det høres ganske behagelig ut. Et ryddig rom kan utgjøre hele forskjellen. Faktisk, å ha en bestemt plass for alt bidrar til å opprettholde orden. Har du noen spesielle dekorasjoner på rommet ditt? Jeg har noen personlige detaljer, som fotografier og kunstverk. Charmerende. Personlige gjenstander skaper en varm atmosfære. De får absolutt plassen til å føles koseligere. Har du tenkt på å omorganisere møblene dine for et friskt utseende? Det er en god idé. En endring i layout kan gi en ny energi til rommet. Leksjon 18. Spisesteder i parken. Det høres ut som en god idé. Hva med mat? Finnes det noen restauranter i nærheten av parken? Ja, det er noen herlige steder bare en kort spasertur unna. Perfekt. Hvilken type mat tilbyr de? Den ene er en italiensk restaurant kjent for sin utsøkte pasta. Jeg elsker italiensk mat. Ingenting slår en god tallerken spagetti. Det er sant! Det er også en charmerende kafé som serverer herlige smørbrød og bakverk. De høres fantastisk ut. En piknik med ferske smørbrød kan være ganske hyggelig. Faktisk. Eller vi kan spise på restauranten og deretter ta en spasertur i parken. Det høres ut som en perfekt plan for en avslappende dag. Leksjon 19. Helgeplaner. Hei, det høres ut som en god idé. Hvor vil du foreslå å dra? Hva med å utforske den nye botaniske hagen? Det høres nydelig ut. En hage kan være en beroligende flukt fra dagliglivet. Nøyaktig. Det ville være fint å nyte blomstene og frisk luft. Har de guidede turer også? Ja, og de har ofte informative tegn om plantene. Perfekt. Jeg liker å lære nye ting mens jeg slapper av. Meg også. Når skal vi planlegge å dra? Denne helgen høres perfekt ut. Leksjon 20. Burger joint spenning. Hva med det nye burgerstedet? Perfekt! Jeg har hørt gode anmeldelser om deres gourmetburgere. Jeg er alltid ute etter et eventyr i smak. Når skal vi møtes?
Hva med klokka 18? Det gir oss tid til å slappe av etter jobb. Det høres fantastisk ut. Jeg kan allerede se for meg å senke tennene mine i en deilig burger. Jeg håper de har en rekke pålegg å velge mellom. Jeg har hørt at de gjør det. Det blir en spennende kulinarisk opplevelse. Jeg gleder meg til å unne meg litt velsmakende komfortmat. La oss gjøre dette til en vanlig utflukt. Leksjon 21. Turplaner. Turen blir vakker. Det er en løype med moderat vanskelighetsgrad. Det høres håndterbart ut. Jeg liker en god utfordring. Nøyaktig. Naturen vil absolutt gjøre innsatsen verdt. Har du sjekket været for turdagen vår? Ja, det ser lovende ut. Solrikt med en lett bris. Perfekte forhold for en tur. Hva skal vi pakke? Vann, snacks og kanskje et kamera for å fange utsikten. En fantastisk idé. Jeg vil også foreslå å bruke solide sko. Avtalt. Sikkerhet først. Leksjon 22. Oppstartsideer. Har du hørt om vellykkede bærekraftige startups? Ja, jeg synes det er inspirerende hvordan de innoverer for en bedre fremtid. Hvilke ideer kommer til tankene når du tenker på bærekraftige virksomheter? Jeg tenker på miljøvennlige produkter og nullavfallsinitiativer. Dette er gode eksempler. Å brainstorme ideer for å hjelpe miljøet er spennende. Det er det virkelig. Kanskje vi kan komme med et oppstartskonsept selv. Høres ut som en morsom utfordring. Hvilken nisje foretrekker du å utforske? Jeg er tiltrukket av bærekraftig mote, og forbedre bransjen er viktig. En fantastisk idé. Sammen kunne vi designe en unik og miljøbevisst kleslinje. Leksjon 23. Å holde seg opptatt. Høres ut som en produktiv dag. Definitivt. Å holde meg opptatt holder meg unna trøbbel, antar jeg. Det er et interessant perspektiv. Hvilke aktiviteter okkuperte dagen din? Jeg jobbet med et prosjekt for jobb, og klarte noen ærend også. Multitasking som en proff, ser jeg. Hvordan finner du balanse? Jeg prioriterer oppgaver og sørger for at jeg tar pauser imellom. En klok tilnærming. Jeg mister ofte oversikten over tid mens jeg er engasjert i jobben. Det er lett å gjøre. Å sette bestemte tidsbegrensninger kan hjelpe, synes jeg. Jeg vil ta ditt råd til hjertet. Balanse er tross alt nøkkelen. Leksjon 24. Kjæledyrens glede. Så sant. Våre kjæledyr gjør virkelig livene våre mer tilfredsstillende, gjør de ikke? Absolutt. De bringer så mye glede og følgesvenn inn i livene våre. Hva slags kjæledyr har du? Jeg har en leken katt som heter Whiskers, og han holder meg underholdt. Så bedårende. Katter har slike unike personligheter. Faktisk! De kan være ganske kosete det ene øyeblikket og rampete det neste. Hva liker du mest med å ha Whiskers rundt? Hans narrestrekker unnlater aldri å lyse opp dagen min. Hva med deg? Jeg har en tullete hund som heter Buddy. Han bringer uendelig latter inn i livet mitt. Leksjon 25. Romoversikt. Ovenpå er det 3 soverom. Foreldrenes soverom er veldig stort.
Det høres romslig ut. Har du et favorittrom i huset? Jeg liker mitt eget rom for sin koselige atmosfære og personlige innslag. Vet du, Rogue? Tilpasning får et rom til å føles mer som hjemme, ikke sant? Nøyaktig! Jeg har pyntet den med bilder og minner fra mine reiser. Så nydelig. Hvert stykke må fortelle en egen historie. Ja, og det vekker herlige minner når jeg ser dem. Et personlig rom kan være et fantastisk tilfluktssted fra verden. Absolutt. Har du tenkt på hvordan du vil dekorere ditt fremtidige rom? Leksjon 26. Komforterom. Vårt favorittsted er spesielt hyggelig å gå til i tider med stress. Jeg kunne ikke være mer enig. Det fungerer som en perfekt flukt når arbeidet blir for hektisk. Det er trøstende å ha et rom som gir deg fred. Spesielt etter lange dager. Hva liker du å gjøre der? Jeg elsker å lese eller bare fordype meg i naturen. Disse aktivitetene kan være så forringende. Hva med deg? Hvordan slapper du av i favorittområdet ditt? Jeg mediterer ofte eller praktiserer yoga for å tømme tankene mine. Det høres nydelig ut. Vi bør besøke dette stedet sammen en gang. Leksjon 27. Kontorassistenter. Noen av dem jobber som assistenter for andre ansatte. Oppgavene deres kan omfatte å skrive bokstaver eller programmere. Det høres ut som en viktig rolle i enhver organisasjon. Hvilke andre oppgaver tror du de håndterer? De administrerer sannsynligvis tidsplaner og arrangerer møter også. Nettopp! En organisert assistent kan redusere arbeidsmengden for ansatte betydelig. Og de fungerer ofte som en kommunikasjonsforbindelse mellom avdelinger. Faktisk er de avgjørende for å opprettholde en jevn arbeidsflyt. Hvis jeg var assistent, ville jeg gjerne spesialisere meg i digital kommunikasjon. Det kan være ganske nyttig, spesielt i dagens teknologidrevne verden. Nøyaktig. Det vil gi bedre effektivitet og raskere svar. Leksjon 28. Musikalske ambisjoner. Jeg vil lære å spille et instrument. Musikk blir alltid verdsatt hvis det spilles bra. Det er en stor ambisjon. Har du tenkt på hvilket instrument du vil lære? Jeg lener meg mot gitaren på grunn av dens allsidighet. Gitar er et utmerket valg. Det kan utfylle mange sjangere av musikk. Absolutt. I tillegg ville det være morsomt å leke sammen med venner på samlinger. Faktisk. Hvilke sanger vil du spille først? Jeg vil gjerne mestre noen klassiske rockehymner. Klassisk rock har en tidløs kvalitet. Jeg kan allerede høre jubelen fra publikum. La oss håpe at min praksis er fruktbar. Leksjon 29. Shopping Essentials. Når du legger kjøpene dine i handlekurven, hjelper det å holde orden. Absolutt. Når du er ferdig med å handle, kan du skyve shoppingvognen din ut til bilen. Det føles alltid tilfredsstillende å se alt pent ordnet i vognen. Sikkert. Det gjør lastingen av bilen så mye enklere. Jeg pleier å samle alt fra dagligvarelistene før jeg drar til kassen. En smart tilnærming. Det minimerer sjansene for å glemme noe viktig. Er du enig i at shopping er mer effektivt med en plan i tankene? Helt! Kanskje vi burde gjøre det til en vane å handle sammen. Det høres herlig ut.
Vi kunne dele tips og gjøre det til en morsom utflukt. Leksjon 30. Urbane eventyr. Det er så mye historie på Shed Aquarium, Sears Tower og shoppingområdet Miracle Mile. Det er virkelig en fascinerende samling av attraksjoner. Hvilken har du besøkt? Jeg har utforsket Shed Aquarium. Det marine livet var fantastisk. Jeg elsker akvarier. Deltok du på noen spesielle utstillinger? Ja, det var en fantastisk manetvisning som var fascinerende. Jeg kunne bruke timer på å bare se dem flyte grasiøst. Det er en unik opplevelse, absolutt. Har du våget deg inn i Sears Tower? Ja, utsikten fra toppen var fantastisk. Jeg følte at jeg var på toppen av verden. Utsikten over skylinen må være fantastisk ved solnedgang. Leksjon 31. Bekymringer for offentlig sikkerhet. Jeg har vært bekymret for offentlig sikkerhet i det siste. Det er forståelig. Det ser ut til å være en kontinuerlig bekymring for mange individer. Faktisk. Hvilke tiltak tror du kan forbedre offentlig sikkerhet? Økt samfunnsengasjement og effektiv politiarbeid kan utgjøre en forskjell. Absolutt. Bevissthet og kommunikasjon er avgjørende for et tryggere miljø. I tillegg kan samfunn som jobber sammen skape et sterkere støttesystem. Jeg er enig. Alle skal føle seg trygge i nabolaget sitt. Jo mer bevisste vi er, jo bedre rustet vil vi være til å møte utfordringer. Sammen, vi kan gå inn for et tryggere samfunn. Leksjon 32. Utdanningsadvokater. Det er avgjørende for unge mennesker å kreve utdanning og en fremtid for seg selv. Absolutt. Utdanning åpner dører for muligheter. Og det er viktig for morgendagens arbeidsstyrke. Faktisk. Mange unge blir talsmenn for utdannelsen sin. Jeg beundrer motet deres. Det er viktig å gi uttrykk for bekymringer og forfølge endring. Ja. De har potensial til å inspirere fremtidige generasjoner. Hvilke andre endringer mener du de bør gå inn for? Forbedret finansiering for skoler og tilgang til ressurser ville være høyt på listen min. Begge er avgjørende for å skape et støttende læringsmiljø. Leksjon 33. Passerende egenskaper. Enkeltpersoner overfører egenskapene til sine avkom. Faktisk spiller genetikk en fascinerende rolle i å forme oss. Det er imidlertid spennende hvordan egenskaper kan hoppe over generasjoner. Absolutt. Det fører ofte til overraskende funn blant familiemedlemmer. Har du lagt merke til noen egenskaper i familien din som er spesielt interessante? Ja, jeg arvet bestemorens kunstneriske stil, som jeg verner om. Det er en nydelig forbindelse til arven din. Det minner meg om hvordan vi er knyttet til de som kom før oss. Fascinerende. Genetikk er en fantastisk samtalestarter på familiesammenkomster. Leksjon 34. Ørkenunderverker. Naturen er interessant, med sjeldent ørkendyreliv og kompleks geologi. Det høres ut som et fortryllende sted å utforske. Hva slags dyreliv har du møtt? Jeg har sett fascinerende skapninger som roadrunner og unike øgler. Det er vakre dyr. Tilpasningsevnen til ørkenens dyreliv er bemerkelsesverdig. Ja,
Og de geologiske formasjonene forteller historier om jordens historie. Jeg kan bare forestille meg hvor fengslende det må være å vandre gjennom et slikt terreng. Hvert trinn avslører noe nytt og spennende. Kanskje vi burde planlegge en utflukt for å utforske ørkenen sammen. Jeg er med på. Naturens underverk venter på oss. Leksjon 35. Mystiske lyder. Plutselig hørte jeg en lyd. Den kom fra skapet mitt. Å kjære, det høres litt alarmerende ut. Jeg trodde at det kanskje var et dyr, eller kanskje fantasien min løpsk. Begge scenariene er skremmende i seg selv. Har du undersøkt det? Jeg må innrømme at jeg nølte et øyeblikk, og så samlet jeg mot. Og hva fant du? Det viste seg å være en bunke bøker som hadde falt over. En mindre krise, da. Bøker kan være ganske dramatiske til tider. Faktisk. Jeg antar at jeg må holde skapet mitt mer organisert.